Hun er med klar for kilometer nummer to på denne gjengen. Løft i magen. Ja, ja. Alt er lov. Det gikk lett første runde, Amund. Litt for fort, eller greit for deg? Nei, det er kult. Det var en del som ble dratt med litt. Og så, Eirik, ja. Jeg er en av de. Du er en av de? Jeg er en av de. Det er ikke sikkert det er så galt hvis det er bare første. Nei, jeg lever på adrenalinet på den første. Ja. Jeg vet ikke hvor tett var det egentlig etter første veksling. Det var rimelig tett. Tok du mellomtid? 4.08 på spill på siste. Ja, 20 sekunder, 20-25 sekunder. 3.43 eller? Ja, 25 sekunder cirka. Det var ganske, men det blir jo sånn på første.